Hei, vi Ask Carol. Lars? Ja, det jo egentlig kult. Kan du gå til en G i stedet for en H? Ja, vi vil gjøre det. Ok, vi kjører. 1, 2, 3, 4. I dag er vi i Fat Cat Studios for å spille inn låta våre som heter Gonna Do It. Det har gått kjempebra. Det er veldig bra, det. Vi har hatt flinke musikere og alt mulig sånn, så nå blir det kjemperått. I try to say I'm sorry for the things I've done, but there's no need to worry because I'm moving on. Låta handler om at vi begynner å bli gammel. Derfor så må vi bare gonna do it. Bare gjør det. Snakke om det i 10 år, så nå er det... På tide å begynne å lage litt musikk. Det er vanskelig å finne folk som er villige til å offre det som egentlig kreves for å spille i band. For det blir jo ikke akkurat store økonomiske gevinster som i starten. Vi har jo sagt opp de faste stillingene våre og... For å jobbe 100% med det her. Det er man nødt til. Men du og Sanneken blir litt ustemt. Ingen klar, da skal vi dra til Amerika, på South by Southwest. Og før det skal vi til Manila, til Filippinene, og gjøre noen konserter der. Vi har drevet promotert i Filippinene litt fra før, fordi jeg har holdt filippinsk. Og så tror jeg at Asia er et veldig viktig marked for oss, og tror vi kan gjøre bra ting der. Ja. For this ball to spin, just wanna get on with it. This time I'm gonna win. Jeg skal gi meg sånn kjærlighetserklæring bak vinduet her. Det er kjærlighet på sørkoreansk, eller sånn, hvis du er litt rar, da gjør du sånn. For oss så var starten det var å reise til Sør-Korea og lage en stor nyhet ut av det. Vår første konsert som band var på en klubb. I Seoul i hovedstaden i Sør-Korea. Ja. Vi hadde ikke noe bandpage eller noen ting før det, og det kom bare som en stor nyhet vi droppet da. At vi lagde Facebook-siden vår i Sør-Korea etter spilling, og hadde filmmateriale, og sendte det hjem sånn at folk ble sjokkert. Og da promoterer det jo ganske bra i Norge. Man er nødt til å få en annen oppmerksomhet i alt det informasjonsvirvaret som er i dag, sånn at det var veldig fint å stikke av da vi skulle gjøre det.